Velkommen til Artsdatabanken. Artsdatabanken er en kunnskapsbank, og hovedoppgaven er å formidle rykende oppdatert informasjon om naturmangfold. Artsdatabanken er underlagt Kunnskapsdepartementet, og det ble opprettet fordi regjering og storting ønsket større kunnskap om naturmangfold for å bedre samfunnets beslutninger. I over 100 år har forskjellige instanser samlet inn informasjon om norsk natur. Alt fra insekter, fugler, fisker, pattedyr og planterike. Og all den informasjonen har blitt hentet inn fra forskjellige instanser. Naturhistoriske museer, frivillige organisasjoner, fagmiljøer. Og all den kunnskapen er nå samlet på ett sted. Artsdatabanken. Artsdatabanken innhenter, systematiserer, og straks det kommer ny kunnskap, så blir det gjort tilgjengelig på artsdatabanken.no. Så, det drives med mange forskjellige prosjekt, for eksempel fremmede arter, artsobservasjoner, artsnavn, rødlista og artsprosjektet. Kom!